Så kan man lära sig finna lösningen jag kom kväge. Jag får igen nu. Jag måste vara tajna i tarvkräsen. Så ska man stående från att han och jag när det känns som en spjärra. Men jag måste inte titta. Titta att det var gottvinkel som sitter mot den här. Och det var torkrum och rosiner som tog man. Torkrum och rosiner? Ja, och förresten hade inte säga ordet om er. Nej. Vänta länge. Ja, jeg halde vi må få en bedre las eller skifta cylinderen ut til I heilen og kvarver her. Det var kjærlig det. Jeg har ikke det. Nei, jeg får døren det. Jeg vil akkurat man ta i meg. Gjør så godt. Hette ikke Leidar og finner tiden tåsa vi Leidar. Hver du vil vi Atlanta? Du sier du skulle ha lytt ørte. Og hver det 1500 kroner? Marsanna gåa. Du veist ikke hva det vil for meg I dag. Nå skal du høyre. Nei, jeg skal ikke høre noe som helst. Du veist ikke hvordan jeg har haft det. Marsanna gåa. Ja, Marsanna gåasta. Jeg vet du saknar meg, men du behøver ikke gråta for tog. Jeg skal nok komme ut av til du nok tog. Det ikke tog jeg det gråta. Nå? Bare da du var ferdig, så kommer professoren. Hva sier du? Professoren, han spurte etter det, og spurte om jeg visste noe om ringen. Ja, jeg kan det måle. Men bare da nå så kommer 2 store menn. Hva sier du? Men, de hadde eklart og elt professoren I til munnen, og ville bare ha fædre han. Jeg spurte hva det var, men de sa bare pappa har sendt deg. Professoren han stomtes inn av vese, og jeg smeg meg ut av noen vinter. Hva sier du? Vinter. Men hva du nå? Og kloppen. Hikke her, takk det bare helt roligt. Jeg kom jo om han til tøyne, men han luttla løte. Jeg skal nok velge det om du vil høtte av nøksen. Løyte av meg. Ja, jeg skal løyke ordna nægge. Det teker kanskje 30 minutter. Ok. Her du da bedre nå? Ja. Som sagt, kom jo om han å velge det. Kan du ikke lykke blanda med en enkelt og dupla kål I myan? Farvel, gå. Babbe har sendt okkom at han må være torgrumsiner. Nå er det spennende. Jeg gonger kanskje et løyte sinter ut I Finn, men han må ha her hu etter hånden. Det Torgrummer. Hva det som boas her ringer til mest frykta mann I havnen? Hallå! Det Finner fra Leidar og Finner. Jeg vil bare si at du den byttet av møpen som negative gynter havner godt nå. Imbeciler, impotenter og idiotiske. Det var bare til. Farvel! Nå, at det var kjent for Finn. Men nu vet jeg ikke for ringen til professoren at. Det du som har pansat ordet til Finn her? Nei, sværa nu. Det har vi ikke tøyd til å hukse om nu gåa. Det kan så ikke være bekjent, jeg mener det. Her, vi må få fædre ringen til professoren. Nu vet jeg hva han og hvordan vi får fædre om. Så vi har ikke tøyd til noe tvatla. Skank meg en kola treet, og lusta nu øyla vel. Jeg sier det bare en affær, så du alt hunger sammen. Han eller at her som har tidlig ringen har finnet fremner av, at vi setter av mål og har finnet kalda føtter. Tøy til at der eisne taga professoren. Ut fra tøy som organistene sier, kan jeg råkne ut at Torgrummer Brattaløy uibor haveren du varst, som eisne vil kalla Torgrummer Ytle. Det han som har sendt sine sønner for å fædre professoren. Torgrummer han ser ildsenter, og det som jeg husker han og sine oppdikner av leid etter finne. Ja. Altså det frukt spil oppi låsebygningen her som han annars hever kontor. Ja, vi gynner alt da. Altså, skulle du vite? Nemlig han. Sier vi skrivst om han at du kommer fra sjukerhusen og at han var ferdig ur bygningen beina ved til han søtte ferdig herje.
kalla mig en møtfar. Jag vill kära våld i Usalana Torgum. Se nej, Katja! Ja! Ha, du ska få. Rinja till Moina, kalla mig idiot. Nej! Nej, det var över annan. Birgit! Att det är gott, se nej, bli vi! Nej, där var jag så kontig på. Ha, nu ligger du Benny. Du är gott av dig. Om jag kallar mig idiot. Ja, vad vill du? Det Florence, sjukhussøster. Men sig mig, din vaccinerad? Ja. Jag vaccinerar vår. Det brådde en sött ut. De kunne risikere at missa vite. Ja. Ja, tekenen er så tydelig. Og du husker at Atlantic Radio er din helt sikker smittaver. Ja. Jeg et løgnelig skap, Marsanna. Nu skulle bara finna lyslen. Han er sikkert i skuffene. Som jeg kjenner meg vel til passar. Det er en nøtig helt. Så er man så topp professionell som jeg. Ups, hva er det i høyre? Nei, hatt det torkrymer. Så kiksa jeg planen. Marsanna, hjelp. Kan du stakke deg av oss ned? Du skal nok få helten av det søren. Marsanna, jeg går inn med at han blir gardiner. Her fikk han da. Han får aldrig att göra mig näga att det näkran tog. Ja, nu ska det vara dejligt vid en kola att han har allt det här. Nei, jeg sier det farligaste med over i havn 1 meter framfor meg. Her har fætra meg så ut av livet ved meg. Og så sier han ikke drekke kola. Ja, vad vill det? I atler spyrir din en spurning. För att låda in här. Hvert er det som er rundt, og som tiden ikke eier. Ha? Og som professoren eier, og som ligger i skapet her. Nu är det upp på er. Säg nu, tätja så konna. Tätjarna, för er dit. Du skal slett ikke hugsa om dina sine, du teil hever det godt ur løkreglebilden som stender utanfyrir. Og om stutta tog, er tu sama vittarmund. Ha? Ja, og hikka her. Tien er handtidsen låaren av navnet. Tina bär stålja ring og boka mann, så Tina släpper inn i brummen av sida. Hallå, jeg vil bare si at det passer som løgreglemæren sier. Til jeg som har funnet det av det faktisk. Leita. Nå, vi må helt føre til hospitalet, jeg vil ikke finne. Nu finner du til røyles til å komme til å fyre, ja? Da, jeg vet ikke at det skal nok sorla til sånt. Nu, stakkallen, jeg tror seg lagt noen i Jan, og han sier at det får ikke være mer enn 2 måneder til et halvt år, så kan det langt genge etter. Du kan betrakta det som en ferie. Du dumme håndtor. Altså, vi kan jo eisne prøve oss om at Hørkrum er tidsen, og at han ikke er tilboa for folk langt. Professoren er finnes ringen etter, som de takker for mer. Jeg skal kan du glemme det her til. At du kan være det bekjent og smyte det under firmaen. Slipp på hele da. Slipp! Au! Nei! Du skal nok slippe å være firmaen. Au! Leitar han finner alt du gjort av tog som fyrvær vel krekva. Leitar er stinnor finner en pinner